Og velkommen til sesong 2 av Pøtt til å løpe. Jeg heter Carl Godhage Kaas, og jeg er profesjonell orienteringsløper. Gjennom denne serien skal jeg dele noen av mine hemmeligheter til hvordan jeg har blitt så god til å løpe i terreng. Og forhåpentligvis så kan du plukke opp noen tips som gjør at du også utvikler deg mye. Hvis man svikter der, så går veldig mye av kraften ned i bakken og ikke fremover. Kommer man fram med brystkassa, så blir løpsteknikken bra, og man får fullt med luft inn i lungene. Velkommen en tur inn i min verden.